Godtfolk? Godtfolk? Kjære venner, det er en stor glede noen gang å kunne ønske velkommen til debatt her i storstua vår. Denne gangen sammen med Dagens Medisin, som har vært en partner i helsedebatter hos oss i mange, mange år. Og Dagens Medisin er et veldig kompetent tidsskrift og lager sammen med oss veldig innsiktsfulle og kloke debatter. I år har vi valgt å ha fokus, det er jo kommunevalgkamp på kommunehelsetjenesten, og kommunehelsetjenesten er jo en helt avgjørende brikke i en god kommunehelsetjeneste. Men vi vet alle, både gjennom offentlig debatt og kanskje gjennom egne opplevelser, at kommunehelsetjenestens knake, simpelthen fordi at fastlegene, som er selve nøkkelen i hele kommunehelsetjenesten, de har litt krevende arbeidsforhold. Og det er dette vi i dag ønsker å sette på dagsorden. Vi sier kollapser kommunehelsetjenesten på grunn av fastlegene og de utfordringer de har. Og det vi i tillegg har gleden av, som jeg tror kanskje vi har hatt det en gang før, og det at vi har faktisk to statsråder i panelet. Og det bare sier litt om hvor viktig ikke bare vi, men også våre politiske myndigheter, syns at denne debatten er. Så velkommen alle sammen. Det er en stor glede i ordet noen gang til debattleder, redaktør i Dagens Medisin, Markus Mo. Vær så god, podiet ditt. Det ryktes, eller det er vel sånn, at Øystein Nupedal har sagt at 10 år som en primus motor for dette arrangementet og en del av hovedprogramkomiteen, det er nok. Øystein har vært med på å løfte helse til et viktig tema i alle disse årene. Så jeg synes at vi skal gi Øystein en solid applaus på vegne av hele salen. Øystein Nupedal. Kommuner over hele landet sliter med å rekruttere til fastlegestillinger. Erfarne fastleger slutter. Hjemler står tomme eller fylles av vikarer. De slutter ofte etter kort tid og belaster dessuten kommunebudsjettene med betydelige summer. I august 2016, altså for 3 år siden, rundet fastlegeordningen 15 år. På et jubileumsarrangement i Tromsø varslet en av arkitektene bak fastlegeordningen, Tom Willy Kristiansen, en kollaps av ordningen i løpet av 5 år, dersom ikke 600-800 nye fastleger kom på plass. Siden 2016 er krisen blitt godt dokumentert av flere, ikke minst gjennom en artikkelserie VG, hvor dere har sett kart med røde, gule og grønne kommuner, alt avhengig av rekrutteringstiden. Situasjonen i de ulike kommunene. Ifølge en oversikt fra Allmennlegeforeningen har situasjonen gått fra vondt til verre. Til høsten kommer en evaluering av fastlegeordningen. Helse- og omsorgsdepartementet skal deretter, sammen med Legeforeningen og KS, vurdere endringer i ordningen. Evalueringen er lovet å bli fulgt opp med en handlingsplan våren 2020. Men er dette godt nok dersom fastlegeordningen forverres i årene som kommer? Kan vi reelt sett stå overfor en kollaps allerede i 2021? Helsedebatten i Arendal i kommunevalgåret 2019 skal handle om mer enn fastlegeordningen. Hele den kommunale helse- og omsorgstjenesten er tema vårt her i dag. Vi skal også debattere hvordan utviklingen i fastlegeordningen påvirker de øvrige kommunale helse- og omsorgstjenestene. For begge deler så gjelder følgende. Gode tjenester for innbyggerne avhenger av faktorer som rekruttering, stabilitet og kompetanse. Digitalisering og ny teknologi står sentralt. Det mangler ikke på piloter eller gode teknologiinitiativ. Men evner norske kommuner å bruke de nye mulighetene helhetlig og systematisk? Samtidig, for å se problemstillingen fra kommunenes side. Hva kan egentlig norske kommuner stille opp med når storebror spesialisthelsetjenesten forteller at en pasient er frisk nok til å sendes tilbake til sin hjemkommune?
Det norske samfunnet bruker store ressurser på den kommunale pleie- og omsorgstjenesten, både økonomisk og menneskelig. Så hva med faktorer som dårlig ledelse, manglende kompetanse og at yrkesgrupper kan være mer opptatt av fagforeningspolitikk, gamle måter å arbeide på og ikke ønsker å samarbeide eller evner å tenke nytt. Vi skal gjøre opp status for norsk eldreomsorg her i dag. Mye er bra i kommune-Norge, og ledere og ansatte rundt om i landet vårt gjør en kjempeinnsats hver dag. Mange eldre er sprekere enn før. De lever gode liv i hjemmene sine til tross for livs- og helseutfordringer. Men for de kronisk syke og personer med store omsorgs- og pleiebehov kan velferdssamfunnet Norge være stolt av den hjelpen vi gir de mest pleietrengende. Dersom helsa skranter og man ikke lenger kan ta vare på seg selv, kan man være sikker på at man får et godt pleie- og omsorgstilbud i den kommunen man bor, enten det er eget hjem eller på institusjon, eller er det sånn at eldre bør spare opp penger på å spe på med private helse- og omsorgstjenester for å være sikret for å få dekket sine mest grunnleggende behov. Alt dette, og helt sikkert mer til, er tema for denne debatten. Opp på scenen nå så får vi fire av våre fremste helsepolitikere og en rekke eksperter som skal utfordre våre folkevalgte. Så, kjære venner i salen, ta vel imot Ingeborg Moreus Hansen. Jon Magnussen. Geir Nilsen. Og Tor Magne Jonsen. Bare ha opp. Så våre politikere. Kjersti Toppe fra Senterpartiet. Tuva Moflag fra Arbeiderpartiet. Eldre- og folkehelseminister Sylvi Listhaug fra Fremskrittspartiet. Og helseminister Bent Høie fra Høyre. Opplegget er sånn at denne flotte gjengen her skal være med oss omtrent halve paneldebatten. Og så skal de erstattes av et kampklart panel i del 2. Litt for å holde orden i sysakene, så er altså dette så sinnrikt laget fra helsedepartementets side, at helseminister Bent Høie samarbeider med eldre- og folkehelseminister Sylvi Listhaug. Helseministeren, for alle som ikke helt klar over dette, så har han ansvar for sykehus, legemiddelområdet, kommunale helsetjenester, somatikk og psykisk helse, fastlegene, som et viktig tema her i dag, men også fysioterapitjenesten, helsestasjon og skolehelsetjenesten, forebygging og rus og psykisk helsevern. Det porteføljen, så du har nok å holde på med, Bent. Fortsatt nok å holde på med, ja. Eldre- og folkehelseminister... Men det går med avlastning. Eldre- og folkehelseminister Sylvi Listhaug har da ansvar for den kommunale pleie- og omsorgstjenesten, folkehelseområdet, som innebærer for eksempel helsefremmende og forebyggende arbeid, fysisk aktivitet, psykisk helse, sosial ulikhet, ernæring, mattrygghet, alkohol, narkotika og tobaksforebygging og smittevern. Så dere har nok å holde fingrene i begge to. Det er liksom delingen, så vi har dette klart oss for oss i starten. Så har vi også, bare si kort om Tuva Moflag, som da er Arbeiderpartipolitiker i helsekomiteen på Stortinget. Har også vært ordfører i Ski i flere år, så har betydelig lokalpolitisk bakgrunn der, nyttig i denne diskusjonen. Og Kjersti Toppe, første nestleder i helsekomiteen fra Senterpartiet, har også bakgrunn som lege og vært kommunelege både i Bremanger og
Bergen tidligere. Så var det ekspertene våre, Tor Magne Johnsen, leder av Trønderopprøret, står her. Geir Nilsen, han jobber i Kristiansand kommune som tjenesteleder. Jon Magnussen er professor i helseøkonomi ved NTNU. Og Ingeborg Moraes Hansen, særlig kjent som tidligere kinosjef, i dag forfatter og foredragsholder, og en brennende opptatt av eldreomsorgen. Ok, det var de formelle ting. Så, Tor Magne Johnsen, du har vært opprørsgeneral for en gjeng fastleger i Trondheim. Så har dette spredt seg til hele landet, kan vi si. Det har blitt en bevegelse blant fastleger. Du er også spesialist i allmennmedisin, universitetslektor ved NTNU, og har også gjort mye forskningsarbeid på fastlegeordningen. La oss få en beskrivelse i korte trekk av hvordan status er for fastlegeordningen i dag. Som du ser det, hva er de største utfordringene, og hvorfor har vi en krise? Takk for det. Når Tom Willi Kristiansen sier at fastlegeordningen har kollapset om 5 år, det er altså i 2021, så er det noe vi må ta på høyeste alvor. Tom Willi Kristiansen er kanskje en av de klokeste menneskene jeg vet om. I hvert fall kanskje den som har best kontroll på fastlegeordningen. Og det var jo også det her som var bakgrunnen for at jeg valgte å engasjere meg, og at jeg fikk engasjert alle de kollegaene rundt meg. Det er 2 år siden jeg møtte Bent Høie første gangen. Den gangen så var vi alvorlig bekymret. Nå er vi langt mer bekymret. Jeg er jo lektor, så jeg har lyst til å sånn pedagogisk prøve å ta dere gjennom det her, fordi at årsaken til fastlegekrisen er jo at vi har en overbelastning i fastlegeordningen. Det har blitt for mange oppgaver til å håndtere for fastlegen, og fastlegen har ikke fått ressurser og rammer til å håndtere disse oppgavene. Det ga seg uttrykk i en rekrutteringskrise. Og rekrutteringskrisen var på en måte utgangspunktet for det her, og den var alvorlig i 2017, og den er langt mer alvorlig nå. Den siste undersøkelsen viser at 1/3 av kommunene opplever en langt verre situasjon. Og så er det som har blitt glemt i debatten, i stor grad, det er det med hvordan klarer vi å holde på de fastlegene vi har, stabiliseringen, og det er der vi kanskje har sett den mest alvorlige utviklingen. For i løpet av denne perioden her, så har vi har doblet antall vikarer i allmennpraksis. Fastlegene rømmer ut og starter nye spesialiseringsløp, selger ikke praksisene sine, får inn unge vikarer. Mange pasienter mister fastlegen sin, og har mistet fastlegen sin de siste 2 årene. På mitt legekontor så var vi 6 unge spesialister når jeg møtte Bent Høie første gangen. Det er et kontor midt i Trondheim sentrum. 2 av de spesialisterne har valgt å starte ny spesialiseringsløp på sykehuset. Ytterligere 2 får inn vikar nå for å redusere. Så vi mister utgangspunktet langt over halve staben. Og det svaret som vi har fått da, når vi på en måte har lagt frem det her, er at vi gjør ting. Vi har bevilget mer penger til det her nå enn noen gang tidligere. For eksempel, nå har det kommet 180 millioner inn i fastlegeordningen. Først og fremst til rekruttering. Vi skal rekruttere mange unge, flinke folk inn på et synkende skip som vil synke om noen år hvis det ikke skjer en endring. Og jeg ønsker at denne debatten her skal ta det et nivå opp, for de 180 millioner, de hjelper ingenting. Fastlegene har dekket det her av egen lomme for å holde helsevesenet i takt, for å holde fastlegeordningen i takt, og da snakker vi milliarder. Men det er klart at kommer det en evaluering nå som viser at vi får de milliardene som vi trenger for at ordningen skal komme på plass. Det legges opp et løp for å få inn de 2 000, 3 000, 4 000 fastlegene som vi trenger. Så skal jeg bite i meg det her. Men du trenger milliarder og ikke 180 millioner som liksom er den siste... 180 millioner betyr ingenting. Hvis du fordeler det der flatt, så dekker ikke det den årlige utgiftsøkningen på mitt kontor. Og forskjellen mellom en spesialist i allmennmedisin og en spesialist i et hvilket som helst annet felt, den bare øker. Okay. Det hjelper ingenting. Ok. Bent Høie, er du enig av at situasjonen har gått fra vondt til verre de 2 siste årene for fastlegeordningen? Jeg er enig i at det har forverret seg i en rekke kommuner med både utfordringer med rekruttering, og så er jeg også enig i at vi har sett at en del av de som er fastleger i dag slutter tidligere som fastleger enn de skulle ønske.
og ikke jobbe så altså til de går med pensjon. Det en stor utfordring, som selvfølgelig veldig vanskelig for de pasientene som har mistet sin fastlege, og så det de kommunene som har rekrutteringsutfordringer. Derfor det jo at vi reetablerte trepartssamarbeidet med Legeforeningen og KS, fordi at vi har behov for å sitte sammen og diskutere hva de langsiktige, riktige løsningene på dette. Fordi det hadde det vært sånn at vi hadde på bordet, for eksempel fra Legeforeningen og andre, at her løsningen, gjør dette, så hadde vi jo hatt en helt annen situasjon. Men vi var faktisk også enige i at dette mer komplekst. Det ville for eksempel ikke ha løst problemet hvis vi bare hadde brukt veldig mye mer penger inn i eksisterende ordning. Vi er også nødt til å se på ordningen. Så derfor har vi det langsiktige arbeidet som handler om at vi skal legge fram en handlingsplan over jul, men samtidig har vi satt inn de kortsiktige tiltakene som blant annet handler om å gi kommunene penger for å sette i gang ulike rekrutteringstiltak. Det at vi har etablert ulike ordninger for de unge som skal inn i ordningen, både i vest og i nord, og nå utvider dette gjennom de 180 millionene. Og hadde vi smørt de 180 millionene tynt utover, som du beskriver, så jeg helt enig med deg. Det hadde sannsynligvis gjort den store effekten. Men det har vi jo ikke gjort denne gangen, nettopp fordi vi sammen med Legeforeningen har blitt enige om at vi for eksempel nå innfører en egen takst på samhandling, som har vært et av de områdene som mange fastleger rapporterer tilbake at de har fått nye oppgaver uten at de får betalt for det. Nå gjør vi det. Vi gir 50 millioner kroner til de listene som har en tyngre belastning fordi de har mange eldre med sammensatte behov, sånn at de får bedre betalt. Hadde vi smørt tynt utover, så hadde vi ikke fått den type effekter som de kortsiktige tiltakene som vi nå iverksetter vil ha. Men kortsiktig så erkjenner du at situasjonen går fra vondt til verre. Frykter du at ordningen kan kollapse i 2021? Nei, det gjør jeg ikke. Og det er jo klart at det underliggende tallet her viser jo at vi hele veien har hatt en sterkere rekruttering til fastlegeordningen enn det befolkningsutviklingen tilsier. Men hvis vi ikke gjør endringer, så vil man over tid oppleve at situasjonen forverrer seg. Derfor det jo at man både har gjennomført endringer, og så kommer til å legge fram en samlet handlingsplan for å sikre at man skal ta vare på det som gullet i fastlegeordningen, nemlig at hver enkelt innbygger i Norge har en fast lege som de kan ha et kontinuerlig forhold til over tid, og det en offentlig finansiert ordning. Og det det som man skal ta vare på, da skal vi bli enige sammen med Legeforeningen og kommunene på hvilke type virkemidler vi skal sette i verk for å gjøre det. Og det skal vi bygge på den evalueringen som vi får om noen dager. I en debatt i fjor så spurte jeg deg om hva var situasjonen på en skala fra 0 til 10, om hvor stor krisen var i fastlegeordningen. Og da svarte du 6. Og hvis krisen er større nå, hvilke tall vil du bruke da? Nei, jeg vil si at du nå på rundt 7. Men kjenner du ikke på ubehaget, Bent Høie? Ubehaget om at en så god ordning bare slått av vinmonopolet på en del meningsmålinger. Situasjonen forverres, og selv om du kanskje ikke tror på kollaps, så har du ansvaret for den ordningen, og du ser at den forverres, og situasjonen blir verre. Er ikke det et ubehag for deg som helseminister? Jo, det derfor jeg har gjort så mye for å snu den utviklingen, men jeg tror at alle som kjenner fastlegeordningen vet at vi hadde ikke klart å snu den utviklingen på ett eller to år. Det vil kreve både kortsiktig tiltak, men ikke minst så krever det rett og slett at vi klarer nå å bygge en bærekraftig fastlegeordning som er attraktivt fremover, og det nettopp det arbeidet som vi skal sluttføre i løpet av dette og her er jeg helt overbevist om at det kommer til å lykkes med, nettopp fordi vi har fått til et så godt samarbeid, både med Legeforeningen og kommunene, at vi nå sitter rundt samme bord og diskuterer både de små spørsmålene, men også de store spørsmålene. Og jeg har sett at noen har vært ute med quick-fix-løsninger på dette området. For eksempel at løsningen på fastlegeordningen er at alle fastlegene ansettes i kommunen. Det vil jeg advare veldig sterkt imot. Det vil forverre problemene. Da vil vi få en økt fastlegemangel i Norge, fordi vi ser at de fastlegene som ansatt i kommunen, de behandler færre pasienter, de har færre konsultasjoner, og det betyr at det vil bare forsterke rekrutteringsutfordringen. Vi må fortsatt bygge videre på at de fleste fastlegene driver sin egen virksomhet. Jonsen først, og så skal vi til opposisjon. Ja,
For det første så sier jo Bent Høie at det en del fastleger som har sluttet. Vi har ikke eksakt tall på det, for det her en kamuflert kompetanseflukt, men sannsynligvis det 500 fastleger om lag hvis vi går ut fra vikardekningen som har forlatt oss. Det en halv million innbyggere som har mistet fastlegen sin. Det tallet, det vet vi ikke, men vikarøkningen har gått opp fra 12-20% fra 2016 til 2018. Og det beste rekrutteringstiltaket har vi sagt hele veien er å stabilisere den ordningen du har. Fordi at hvis vi går noen år tilbake, når det var attraktivt å være fastlege, når du kunne ha en mer normal arbeidstid, så hadde vi 30-40 søkere til en hjemmel i Trondheim. Nå har vi ingen. Så det å, fordi når jeg snakker om faget til medisinstudentene, så er ikke det noe vanskelig. Det er det mest interessante faget. Det er jo den artigste spesialiteten. Så studentene vil strømme til oss. Leger fra sykehuset vil strømme til oss i det øyeblikket det her blir attraktivt. Ok. Moflag først og så Toppe. Ja, jeg jo glad for at Bent Høie i hvert fall sier at man har gått opp på denne skalaen på hvor stor krisen fordi at vi har egentlig ikke vi synes ikke at Bent Høie har tatt denne krisen på nok alvor at han ikke har hatt en stor nok kriseforståelse. Denne evalueringen som det vises til her som skal komme med en handlingsplan neste år, den jo presset fram av opposisjonen. Vi ble nedstemt første gangen vi prøvde å få en helhetlig plan for primærhelsen i 2017 og evalueringen var det vi som presset fram. Så det jo bra at man i hvert fall har fått en økt forståelse for det. Men for å løse denne krisen da, som vi jo står i, så nytter det ikke bare å se på rekrutteringen, som det blir sagt. Vi må se på selve ordningen også. Hva det som gjør at det så tøft å stå i jobben som fastlege? Hva det som gjør at 6 av 10 fastleger vurderer å slutte ifølge de undersøkelsene som Trønderopprøret har gjort? Det utrolig viktig at vi tar det på alvor når fastleger kjenner at de ikke klarer å stå i jobben lenger. Da kan det godt hende at ikke ordningen kollapser i 2021, men den i hvert fall i ferd med å slå kraftige sprekker. Ok, Toppe. Ja, takk. Nei, jeg hører helseministeren si at regjeringen har gjort mye for å snu utviklingen, og det synes jeg helt feil. For det som åpent lyst er at regjeringen har gjort alt for lite, alt for lenge. Og i regjeringsplattformen i 2013, så var det et punkt om at regjeringen skulle utarbeide en handlingsplan for økt tilgjengelighet, kvalitet og kompetanse i fastlegeordningen. De gjorde ingenting. Det var et punkt i deres egen regjeringsplattform om at de skulle få til en refusjonsordning for å få andre helsepersonell inn. De gjorde ingenting med det. I 2016 i statsbudsjettet så fjerner de rekrutteringstilskuddet for allmennlegetjeneste, for det var ikke behov for det. Så leverte de en primærhelsemelding i 2016, som helt fantastisk ikke omhandlet fastlegesystemet i hele tatt. Der var det primærhelseteam. Primærhelseteam kunne til og med skje på utsida av fastlegeordningen. Så nå blir det lovet en handlingsplan i 2021. Og det lenge fra 2013 til 2021. Og det sant som Tuva Moflag sier, det som skjer nå blitt presset fram av opposisjonen mens vi hadde KrF på laget. Og en ting som heller ikke nevnt, vi har jo en kø av unge leger som venter på en LIS-stilling. Der også er det jo mange fremtidige fastleger, men som nå må gå i årevis og jobbe hist og pist. Der også kunne en satt inn støte. Og regjeringen har jo også trenert stortingsflertall som går på at vi har sagt med KrF på laget vi skal redusere listelengden, vi skal øke antall fastleger, vi skal gjøre den ALIS-ordningen nasjonal, og vi skal se på legevakt. Dette blir nå også forskjøvet ut. Ja, vi trenger både å styrke rekrutteringen, og vi trenger å styrke stabiliseringen. Nå, det som vi kan gjøre i opposisjon, det faktisk å vente på det som skjer, men vi har i alle fall prøvd så godt vi har kunnet og fått dette til å skje mye før. Ok, kort Høie. Nei, for det første så ikke det riktig historiebeskrivelsen. Det var vi som hadde blitt enige med Legeforeningen KS om å sette i gang evaluering og lage handlingsplan. At opposisjonen kjapt ute og prøver å levere representantforslag på ting som allerede har foreslått, det et vanlig strategi. Men så det sånn at det jeg hører fra opposisjonen, det stort sett bare at den vil ha mer og mer krisesnakk, men den har ikke konkrete løsninger. Vi jobber med konkrete løsninger. Vi har sagt at vi skal ha en bedre start på jobben som fastlege gjennom ALIS-avtaler som sikrer at den får
bedre hjelp til det å bli spesialist, og ha struktur rundt den spesialiseringen og trygghet rundt økonomien når man starter. Vi har sagt at vi skal ha flere fastleger for å få ned listelengden, redusere arbeidsmengden på hver enkelt fastlege. Vi har sagt at vi skal betale for de ekstra oppgaven som vi har fått, det vi allerede i gang med innføringen av taksten på samhandling. Det ikke sånn at løsningen på denne situasjonen vil være å betale fastlegene enda mer for å fortsatt jobbe like mye som nå, for det vil ikke de yngre legene over tid ønske å stå i, så vi er også nødt til å gjøre noen grunnleggende endringer for å ta vare på dette. Men i bånd så må det ligge at hovedløsningen er at fastlegeordningen fortsatt skal være næringsdrift. Det vil utfordre Senterpartiet og Arbeiderpartiet på at de også nå kan si det, at fastlegeordningen fortsatt i fremtiden skal bygge på næringsdrift, at løsningen på fastlegesituasjonen er ikke kommunalt ansatte fastlege. Ok, la oss ta den med en gang. Er det ja eller nei? Vi mener at det er flere løsninger her. Vi ser jo at disse ALIS-prosjektene som også helseministeren viser til er ulike modeller, hvor man både ser på næringsdrivende, men også kommunale fastleger. Ok, så det et ja? Nei, det ja takk begge deler. Ok, Toppe. Skille mellom utdanning av allmennleger og det som blir allmennleger. For utdanning av allmennleger så mener jeg at alle må ha rett på å få et tilbud om en ALIS-stilling, altså å få det med fastlønn, sånn som når du blir spesialist på et sykehus. Du må slippe å måtte kjøpe din egen praksis dersom du ønsker å bli utdannet deg til spesialist i allmennmedisin. Når det gjelder fastlegeordninger så er ikke vi for at det skal bli 100% kommunalt ansatte, men jeg tror nok det er mye større grad på å bli et tilbud, for det viser seg at de kommuner som legger opp, så er det faktisk en del leger nå som ønsker heller en sånn ordning, og det samme gjelder jo for legevakt, så at det må bli en mye større balanse mellom da i fremtiden. Ok, Listhaug. Ja, jeg tenker det handler jo også om hvilke oppgaver fastlegerne har, og der har jeg også gjort noen endringer om en små, men som er både bra for fastlegerne, og det er bra for alle eldre. Når det gjelder kjørekortreglene, så var det jo sånn tidligere at man må da søke på nytt når man er 75 år og innom fastlegen for å få fornyet førerkortet. Nå øker det til 80 år, og vi har også utvidet den perioden som du kan kjøre bil før du må inn til å få fornyet igjen. Det kan man gjerne le av, men det er kjempeviktig for massevis av folk som har hatt bryderi med dette her, og fastlegerne sier også at det har vært en ekstra jobb som de har hatt. Og jeg mener at de må lete etter flere sånne ting som både er bra for brukpasientene og som er bra for fastlegerne. Mm. Jon Magnussen, vi hører at fastlegene jobber stadig mer. Det er rekrutteringssvikt, det er problem med stabilisering. Hva viser tallene? Hva vet vi? Hvor mye jobber fastlegene? Jobber de like mye som de sier? La meg si det sånn at de jobber mye. Derom hersker ingen tvil, og så har jo fastlegene selv gjort en tidsregistrering og har rapportert en gjennomsnittlig arbeidsuke på 55,7 timer, som riktig nok inkluderer det fastlegene gjør også når de ikke er fastlege, for eksempel jobber på universitet eller forskning eller andre ting. Så det tallet skal litt ned, og så er det også ganske stor forskjell mellom de fastlegene som har legevakt og de fastlegene som ikke har legevakt. Og de som har legevakt jobber mye mer enn de som ikke har legevakt. Og så har Statistisk sentralbyrå gjort en annen tilnærming til samme type registrering, og sagt at deres konklusjon er at fastlegene jobber mer enn de gjorde før, men de jobber nok ikke fullt så mye som de mener selv. Hvor god er fastlege eller kommunelegedekningen i Norge mot Sverige og Danmark? Og ja, den er høyere i Norge enn den er både i Sverige og Danmark og i England. Og så er kanskje vi et litt mer langstrakt land med litt andre utfordringer i forhold til å ha legedekning også, så det er ikke sikkert at den skal være på den samme. Den er mye høyere nå, altså den som Høie sier, så har den jo fulgt befolkningsutviklingen de siste 8-10 årene. Går vi lenger tilbake, altså går vi 25 år tilbake i tid, så har det vært en vekst i antall fastleger, eller altså antall allmennleger per innbygger på rundt 35%. Så det har vært en bedring, men det er klart at hvis vi da i tillegg ser på disse som er så heldige eller uheldige å jobbe i spesialisthelsetjenesten, så er jo pila mye, mye flatere for fastlegeordningen og i primærhelsetjenesten generelt enn det den er i spesialisthelsetjenesten. Det er bedre legedekning i sykehusene? Det har vært mye sterkere vekst i legedekningen i sykehusene enn det har vært i allmennlegetjenesten. Det har det vært. Så det betyr at bekymringen om rekruttering og rekrutteringsvikten, den er udiskutabel.
Ja, altså bekymringen med rekrutteringsvikten udiskutabel. Og så spørsmålet om hva som altså hvilke virkemidler skal man sette inn for å få ned belastningen på de arbeids... Altså om man jobber 55 eller 50 timer i uka, det ganske mye mer enn en vanlig arbeidsuke uansett, tenker jeg, så det ikke så innmari farlig. Så hvilke virkemidler man har for å få ned den arbeidsbelastningen, og da kan man jo gjøre flere ting. Man kan øke kapasiteten, altså pøse inn mer penger eller mer fastleger. Men er det en god løsning? Si at du hadde gitt en milliard eller to i stedet for de under 8 vi har hørt om? Jeg tenker at man kanskje skal gå videre på den retningen og si at hva det fastlegene bruker tiden sin på? Hvilke arbeidsoppgaver det fastlegene har? Og det mye av det fastlegene gjør i dag som kunne vært gjort av andre profesjoner? Det mye av det fastlegene gjør i dag som fastlegene ikke trenger å gjøre i det helt tatt? Har vi som befolkning en forventning, ikke bare til fastlegene, men til helsetjenesten generelt, som gjør at hver gang det et eller annet mer eller mindre bagatellmessig som feiler oss, så skal det offentlige stille opp med en lege? Eller kan vi tenke oss at vi har en annen holdning til hva det offentlige skal bidra med av helsetjenester? Og så tenker jeg, selv om jeg hører at begeistringen for... Og det kan hende at det riktig, for denne næringsmodellen veldig stor, så tenker jeg at det er ikke dumt å se på hvilke konsekvenser den måten vi har valgt å organisere fastlegetjenesten på har i forhold til omfang av sykemeldinger, til omfang av foreskrivning av medikamenter, til omfang av foreskrivninger av dyre medikamenter kontra billige medikamenter, i forhold til hvor mange konsultasjoner fastlegen gjør med hver pasient. Altså, det er en del, ganske mye forskning faktisk etter hvert, som trekker i retning av at den måten vi organiserer fastlegeordningen på i dag har en del uheldige konsekvenser. Men hvis det sånn at kriseforståelsen til Høie er riktig, og den på en skala fra 7 til 10, ja, kan vi være der om 1-2-3 år at vi synes at ordningen så dårlig, at vi sier at disse sier at dette må vi nå gå bort fra? Nei, det tror jeg ikke. Jeg tror at, men altså nå jeg jo på trodelen her da, men jeg tilhenger av å skynde seg langsomt. Jeg tenker at det å bruke ordet krise i Norge i seg selv er noe man skal tenke nøye om før man gjør. Og jeg tenker at det å bruke tid på å finne ut hva det som fungerer bra, hva det som fungerer dårlig, hva kunne være gode alternativer til den modellen vi har i dag, før man gjør noe, det tror jeg en lur strategi. Jonsen. Det umiddelbart bare å øke inntektene og få inn flere stillinger uten å tenke på hvordan man organiserer, hvilke oppgaver man har, det tror jeg ikke noe farbar vei. Det bare bra for fastlegene da. Ja. Jonsen, vær så god. Ja. Det var flere ting her. Ja, det var flere ting. Jeg tenker at det her veldig interessante betraktninger som jeg ønsker å ta meg videre også i forskningen. Det her må jo evalueres, det jo ingen tvil om det. Og om fastlegen, vi kan være uenige om fastlegen jobber 2 eller 3 ekstra arbeidsdager hver eneste uke, som man fordeler på kveld og helg, mens familien på diverse sammenkomster. Det kan vi være uenige om, det greit. Men det som interessant, det jo på en måte hva fastlegen fyller arbeidet sitt med, og ikke minst... at den her overtiden, vet du, det her jo en ufrivillig overtid. Det ramler inn laboratoriesvar på pasientene våre. Det pasienter vi glad i, det pasienter vi ønsker å ivareta, opprettholde funksjonen. Og hvis det ikke kikker på den hemoglobin som kommer inn, så er det ingen andre som gjør det. Og den hemoglobin kan være akkurat det som oppdager om den pasienten er i ferd med å utvikle en kreft. Og hvis du i en situasjon nå, der du lar hele ordningen forvitre mens du evaluerer, så mister du kontinuiteten, for du mister fastlegene. Det det som har skjedd på mitt kontor. Vi har fått inn noen sylferske vikarer. Hele kontinuiteten bort. Og det vi vet fra forskning, er at da dør flere. Da vet vi at da blir flere innlagt. Og vi vet at helsa til folk blir dårligere. Så nå må vi vokte oss vel for å miste hele fastlegeordningen. For det er faktisk fastlegene som er fastlegeordningen, mens vi evaluerer oss ihjel. Og vi kan stabilisere den ordningen her, vi kan gjøre det mer attraktivt. Så når jeg snakker med studentene på NTNU, så kan jeg si at hvis du ønsker å bli spesialist i allmennmedisin, så er det likadan om du ønsker å bli spesialist i endokronologi eller i lungemedisin. For Bent Høie, vi er enige om at næring bør være hoveddriftsformen. Fordi den forskningen som du viser, den er helt stikk i motsatt av den forskningen som jeg har sett på, der det mer effektivitet, det mindre henvisning. Men da må det være betingelser for å drive næring. Og de betingelsene for å drive næring, de har forsvunnet de siste 10-15 årene. Og hvis du nå en lungelege, så koster det ca. 1 million å drive denne praksisen. Han får 1,4 million
fra Bent Høie og videre inn til helseforetakene. Hvis du for eksempel avtalespesialist. Hvis du avtalespesialist. Hvis du spesialist i allmennmedisin og velger 1000 pasienter fra god tid, så får du 500 000 for å drive praksisen din. Det vil si at du må tjene 500 000 før du har tjent det eneste krone. Hvis du da velger å dra på kurs, eller være syk, eller være ung. Så, okay. Sånn at det her ikke en lønnskamp, det en utgiftskamp, og det en kamp for å få til å drive næringen. Magnussen, kort. Ja, altså det to, ta det med forskningen da, ikke sant? For det to typer effekter av det å ha næringsvirksomhet. Det ene den potensielle effekten som går på at man blir mer effektiv. Man får flere konsultasjoner. Og der har jeg funnet veldig lite systematisk forskning på det, men det kan godt hende at det noe, men det finns mange, skal vi si, anekdoter som trekker i den retningen. Så har vi på den andre siden, andre effekten, det at det å ha en modell som fastlegeordningen i dag, som preget av høy grad av sykprisfinansieringen, den preget av høy grad av konkurranse, den preget av valgfrihet for pasienten. Altså, tenk på hva vi snakker om når vi snakker om new public management, så kan du si tikk, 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 tikk på alt som har med fastlegeordningen å gjøre. Så fastlegeordningen er bygd opp som en klassisk ny public management-modell. Og det vi ser, og det vi vet, har ganske god forskning på, det at det gir altså økt sykemelding, det har en kostnad for samfunnet, det gir økt bruk av dyre medikamenter, det har en kostnad for samfunnet, det gir økt antall konsultasjoner for pasientene, som sannsynligvis unødvendige, det har en kostnad for samfunnet. Og så må vi veie de to tingene mot hverandre. Og jeg sier ikke at det ene bedre enn det andre, men jeg sier at før man liksom slår i bordet og sier at næringsvirksomheten og næringsmodellen er den eneste modellen vi kan ha, så skal man i alle fall gjøre en ordentlig evaluering også okay. av det. Okay. Vi skal snakke mer om fastlegeordningen i del 2. Da kommer Legeforeningen, Sykepleierforbundet, KS og FFO. Vi skal gå over til den øvrige kommunal- og helse- og omsorgstjenesten. Gjerre Sigmund Nilsen, du er enhetsleder. Du har vært enhetsleder for tjenesten for utviklingshemmede. Du har jobbet med rus og psykiatri, omsorgssenteret. Du er universitetslektor her i Agder på vernepleierutdanningen, og du har en master i helseinformatikk. Nå jobber du i Kristiansand kommune. Hvordan ser den kommunale helse- og omsorgstjenesten ut i Kristiansand kommune, som du har ansvaret for? Ja, tusen takk. Helse- og omsorgstjenesten i Kristiansand kommune, det jo en veldig kompleks tjeneste. Hvis man ser på det som handler om bare utgiften vi har i Kristiansand, så snakker vi om 2 milliarder, nesten 2 milliarder, som knyttet opp imot helse og sosial. Ut av hovedtjenestene som gir tjenester i Kristiansand, så har vi noe som heter behandling og rehabilitering. Vi har oppfølgingstjeneste, og vi har omsorgstjeneste. Omsorgstjeneste, det det de representerer, og det det ofte folk tenker på som det sykehjem, og det omsorgsboliger med heldøgns tilbud. I Kristiansand, så det ut av de som bor på sykehjem, så snakker vi om at de over 80 år utgjør 70% av de som bor på sykehjem. Ut av de som under 66 år, så har vi 10%. 10% under 66 år og bor på sykehjem. Heldøgns omsorgsbolige, det i utgangspunktet beregnet for folk som ikke har en demens, men sammensatt lidelse og behov av et heldøgns tilbud. Det en stor del av tjenesten i antall kroner, og det den Sylvia Liste ofte snakker om når hun i media, også institusjonstjenesten. Jeg har lyst til å gi et bilde som litt utover det som handler om bare institusjonstjenesten for eldre. Vi har jo oppfølgingstjeneste, som rus, psykisk helse og utviklingshemmer. Vi har mange andre tjenester der, som oppfølging i psykisk helse i hjemmet. Vi har rask psykisk helsehjelp. Vi har boliger for psykisk utviklingshemmer. Vi har boliger for personer med rus og psykisk lidelse. Dette også noe folk tenker at der den største delen av tjenesten til både utviklingshemmer og de med rus psykisk helse. Men hvis man tar antall folk som gis hjemmebasert tjeneste i Kristiansand kommune som har en utviklingshemming, så snakker vi om at ut av 637 mennesker som har en utviklingshemming, så det bare 215 av de som gis tjeneste i en leilighet tilknyttet et kommunalt bofellesskap. Så det en utrolig liten andel av de utviklingshemmer som får tjenesten der.
Vi går videre litt over til det som handler om behandling og rehabilitering. Der har vi den klassiske hjemmetjenesten. Den klassiske hjemmetjenesten, det er de som går på besøk hjemme til folk flest. Og hvis man går litt inn i tallene der, så tenker veldig mange på at ja, her er det flest eldre man gir tjenester til. Hvis vi ser på statistikken i forhold til Kristiansand kommune, så ut av de som er over 80 år, så har man 11,1% av de bor på sykehjem. Og ut av de som mottar hjemmebaserte tjenester over 80 år, så er det 31,2%. Også det vil si ut av de som bor hjemme, så er det også nesten 70% som ikke mottar noe tjeneste. Og det er noe annet, det er kanskje et bilde som folk flest ikke helt er klar over. Hvis du skulle peke på, komme et råd til Listhaug og de andre, hva bør Norge, norske kommuner satse på hvis du skulle løfte fram en sånn utviklingstrend eller gi, altså eldre har ulike behov, det har jo du skissert akkurat nå de siste minuttene. Men hvis du skulle peke på dette bør vi bruke mer ressurser på, dette er et godt råd til de folkevalgte, hva ville du løfte fram da? Det er nå veldig mange sammensatte problemstillinger som er i kommunene, og hvis jeg skulle trekke fram noe, så jeg tenker på, man snakker om en bemanningsnorm. Det har man innenfor skole- og barnehagesektoren. Det er klart at det er et tvegassverd, det å ha en bemanningsnorm, men man snakker om å ha like tjenester i for eksempel institusjon, så tenker jeg at det kunne absolutt være noe som kunne gi like tjenester på tvers av landet, mer enn at kommunene sparer inn der de kan, og det er jo klart, det kan de gjøre innenfor helse og omsorg, fordi at der er det ikke noen bemanningsnormer. Er situasjonen innenfor pleie og omsorg i Kristiansand de siste årene blitt bedre eller verre? Jeg vil si den er status quo i forhold til tilstanden, men det er klart at det er mange utfordringer knyttet til institusjonstjenesten som jeg representerer. Og rekruttering av kvalifisert helsepersonell er jo helt klart en av disse store utfordringene som vi har. Innenfor 2035 så har jo SSB sagt at vi har en mangel på sykepleiere tilsvarende 28 000. Så vi snakker om mangel på lege, men 28 000 sykepleiere i 2035. Og i tillegg så har vi også en mangel på 18 000 fagarbeidere. Og det er også en utrolig viktig arbeidsgruppe eller faggruppe som gir gode tjenester innenfor helse- og omsorgstjenesten i kommunen. Er dette tall, Sylvi Listhaug, som bekymrer deg? Ja, men det, jeg synes innledningsvis har du et veldig godt poeng som jeg synes at det er greit å tenke litt over. Det er jo at det mesteparten av de som er eldre i dette landet her er friske og de greier seg selv. Og historien om den økende levealderen er jo egentlig en historie om den suksessen som dette landet her er gjennomgått. Med at våre eldre som tidligere døde kanskje noen få år etter man ble pensjonist, nå lever i mange ti år og har rike og gode liv. Mange pensjonister er sprek og reiser verden rundt og har sommerhus på vinteren i utlandet. Altså er utrolig Men alt dette skjer jo uavhengig av hva du og Bent Høie gjør. Altså, det er jo fordi at vi har skapt et velferdssamfunn som har gitt muligheter der man på et bredt spekter av området har lagt det rette for at folk er friskere og lever lenger. Og jeg mener det er faktisk viktig å huske på fordi de som er eldre i dag og er friske og raske, de representerer også en stor mulighet for kommunene, gjennom frivilligheten for eksempel, til å kunne være med og yte en innsats. Mange gjør det allereie, mange flere tror jeg kunne tenke seg det, hvis det ble lagt til rette. Men da må det være fleksibilitet, sånn at man får lov til å reise når man vil, og ikke er nødt til å ha et sånt statisk opplegg. Men over til det, ja, det men som du skal bare få et spørsmål av meg, du skal få ordet tilbake. Ja. Du har sagt at det skal lukte mat på sykehjemmene. Hvorfor skal det det? Altså, mat er jo noe av det viktigste for et menneske. Jeg har jo selv jobbet på aldershjem. Det jeg husker var at mange som kom dit fordi at de var underernært. Fordi de bodde hjemme og glemte å ete. Fordi de ikke fikk i seg nok væske. Vi vet jo også det at i dag er det sånn at en tredjedel av de som bor på sykehjem er underernært eller står i fare for å bli det. En fjerdedel av de som bor hjemme og mottar hjemmesykepleie er i samme situasjon.
Derfor sier Fremskrittspartiet og regjeringen satser på dette nå. Få kjøkken og mat på agendaen, få det tilbake på sykehjemma, slik at de eldre kan få god ernæringsmessig mat. Okay. For det er sånn at når vi er syke, så har vi dårlig matlyst, og da er det desto viktigere. Men derfor er jo prioriteringen til Arbeiderpartiet nå med å bruke milliardvis av kroner på mat i skolen helt feil. For det viktigste er å ta vare på våre eldre som er underernært og som ikke får i seg det de skal. Det er faktisk viktigere enn å gi gratis mat til foreldre som er ansvar for barna sine og kan greie å gi dem mat selv. Geir Nilsen, skal det lukte mat på sykehjemmen i Kristiansand kommune? Det skal det, og det gjør det. Vi har et stor institusjonskjøkken i Kristiansand kommune. Og selv om vi har ikke et kjøkken på, eller kjøkken på hver institusjon, så kan du gå rundt i gangene der og lukte mat. Man varmer opp maten i ovner, og det gir lukt i hele avdelingen. I tillegg så tenker jeg også at man har det som handler om pleiere, fagarbeidere som lager vafler og gjør at det blir en hjemmekoselig atmosfære med lukt også der. Men jeg må jo bare si at politikken knyttet til å få ett institusjon, ett kjøkken på hver institusjon, det er en feilslått politikk. Det er heller, jeg vil mye heller hatt inn folk som har greie på ernæring og som kan hjelpe pleiepersonalet og avlaste pleiepersonalet i forhold til kjøkkenoppgave som de må ha i tillegg til det å utøve sykepleie og det å... Det er vel anvendte penger. Ja, altså for vår del så ønsker vi at flere skal få sykehjemmet tilbake på, eller kjøkkenet tilbake på sykehjemmet. Men det viktigste er selvfølgelig at man får god mat. Og men skulle det ikke sykehjem... være et kjøkken på hvert sykehjem? Nei, det er poenget, da? Nei, men vi har lagt det rette for at flere skal kunne bygge sykehjem. Men det aller viktigste er jo at den maten som serveres er god. Der er det mange som får det til selv om de får mat utenfor og inn på ulike måter. Og så er det andre steder vi ser at maten er under enhver kritikk. Jeg har jo selv brukt mange ganger som eksempel Bergen, der jeg var hjemme hos han Helge og smakte på den maten som han mottar, som rett og slett så grusom ut, og som smakte ingenting, og som var helt forferdelig. Og disse tingene må han ta tak i, og sørge for at det er god kvalitet på maten. For det er faktisk sånn at våre eldre fortjener det aller best. Ok, da er det motflagg først og så toppen. Ja, altså jeg synes det er veldig spesielt at Sylvi Listhaug står her og lovpriser utviklingen av velferdsstaten når hun ikke vil være med å bygge den. Det er det skolemat handler om. Det handler om at det er et folkehelseløft, og det handler om at det er sosial utjevning. Selv sier de at de vil ha kjøkken tilbake på sykehjemmene, men det som kom i alternativt budsjett, nei, eller i revidert budsjett nå, det er ikke nok til å bygge ett eneste kjøkken. Så her er det bare ord og ikke noe handling. Og så kan vi ikke stå her og tro at frivillighet skal løse alle oppgavene. Det er et fantastisk tilskudd i oppgavene. Men vi får mange eldre, multisyke pasienter. De trenger kompetent personale. De trenger helsefagarbeidere, sykepleiere, spesialister i geriatri. Det er Toppe først, og så skal Listhaug få ordet. Det var meg, ja. Ja, dette med at jeg skal lukte mat på alle sykehjem og Senterpartiet er jo opptatt av mat, så vi er jo opptatt av at den også skal ha kjøkken på lenger enn i norsk. På, norsk mat. Med, ja, til og med rødt kjøtt. Nei, det er bare tullet. Men, det som jeg synes hele debatten, altså svakheten er at jeg tenker at den politisk ikke går inn og debatterer det som er egentlig den største utfordringen. De som bor på sykehjem i dag, det var de som før lå på sykehus. De er ofte veldig dårlige, det er skrøpelige eldre, de har mange diagnoser, de trenger egentlig behandling av en indre medisiner, sant? Og de har et enormt medisinsk behov. Dette er de skrøpelige eldre, og det er veldig bra med kjøkken og mat, men det som jeg er opptatt av, det er de siste 20 centimeterne. Hvem skal hjelpe den skrøpelige eldre å løfte glasset fra bord opp til munn, eller hjelpe han med gaffel og kniv? Listhaug er kort. Ja. Og derfor så må man jo sørge for selvfølgelig å satse på bemanning i tillegg. Og der ser vi jo det at en del kommuner nå, i stedet for å bruke masse vikarbyrå, som jeg er veldig overrasket over at Arbeiderpartiet og Senterpartiet styrte kommuner bruker også i stort mån. Det er jo da private som tjener penger på ansatte.
I stedet for ikke da har vikarpooler for eksempel, som de da kan sette inn og ha mer stabil bemanning og en bedre bemanning. Det ser vi er trenden, og det er faktisk veldig bra. Men når det gjelder mat, det er altså sånn at i grunnskolen så er det 97% av barna våre som har med seg matpakke. Fremskrittspartiet er veldig positiv til at man kan finne lokale løsninger på den enkelte skole og ordninger for de som ikke er råd til å kunne få maten der og så videre. Helt fint. Men å bruke milliarder av kroner på å gi mat til barn som får maten av foreldre, når vi vet at eldre i dag på sykehjem og hjemmesykepleien som mottar tjeneste sitter og svelt og er underernært, det er feil bruk av våre sine skattepenger. Og det er det som er poenget, og det er derfor det eldre med å prioritere oss først og fremst. Ok. Ingeborg Morøs Hansen. Ja. Tidligere profilert kinodirektør i hovedstaden. Ja, vi er vel på en kino, er vi ikke det? Du har fylt 80 år. Ja. Og en del av oss har hørt at du har hatt en pleietrengende mann, for eksempel. Og jeg har svart belte i omsorg, pleie. Mm. Men nå må jeg pleie meg selv. Hvordan er det vi behandler eldre i Norge i dag, etter din mening? Hva er utfordringene? Ja, for det første så vil jeg jo si at vi har ingen alderdomskultur i Norge. Vi har ikke den respekt for det eldre mennesket som man har i andre kulturer. Noe av det vi nå har fått kartlagt om nedverdigende forhold til det eldre mennesket skyldes nettopp at vi ikke har en alderdomskultur. Og det blir diskriminering i trafikk og håper si musikk. Og overalt så er det dette med at den siste fasen, alderdommen, som er en triumf. Vi blir mer interessante jo eldre vi lever, eller hvor lenge vi lever. Sånn at den fase i livet, den bør noen av oss stå opp og minne om. Og når det er sagt, så vil jeg si litt omskrevet etter Kennedys tale. Ikke spør hva Bernt Høie kan gjøre for deg, men hva kan du gjøre for Bernt Høie? Det er så mange av oss, og Listhaug er inne på det, som er sterke. Vi lever lengre. Vi vil være til nytte. Og da er det nettopp dette som er både og. Både og. Det er ikke mer demokrati å kjøpe seg hjelp på en ny reise, eller en ny TV, eller nytt kjøkken, eller nytt golfreiser og sånn. Det er ikke noe mer demokrati i det enn det er å kjøpe seg hjelp når du blir gammel. Og det er noe med alderdommen. Det er et par punkter for å forberede alderdom. Det er veldig rart at ikke vi alle vet at vi skal bli gamle. Vi skal bli veldig gamle. Og da bør vi begynne å forberede oss på det fra vi er 60 år. Punkt 1. Bli ikke syk. Og da gjelder det å ta alle knep i bruk. Vi skal spise mindre, drikke mindre. Vi skal gå til fysioterapeut og massør. Og vi skal passe på at vi ikke blir syke. Vi kan gjøre en masse for ikke å bli syke. Punkt 2. Penger hjelper. Og Det at du må begynne fra 60 år og legge opp en konto for å kjøpe deg hjelp. Du må si avkall da på en enda flottere bil, enda flottere. Du må ha penger på bok sånn at du kan kjøpe deg hjelp, for det trenger du. Fordi etter 80 år så er det da det begynner. Det er da du springer etter mer piller og mer leger og greier. Så det er da det skjer. Men du, alle har jo ikke like mye penger for deg, for å si det sånn. Eller, ja. Men det er mange av oss som har. Og vi bør vite at vi må gi avkall på det. Og så må vi bo riktig. Du må jo ikke bo med vindeltrapp. Og du må ha do ved siden av soveværelset. Dette må du planlegge fra du er 60 år. Og det er en prioritering når man fyller 60. Ja. At man må sette av penger til alderdommen, fordi at man må kjøpe seg opp noen tjenester, fordi at det norske kommuner tilbyr er for dårlig. Men, er det riktig forstått? Riktig, fordi jeg vil ha kommunene og Bernt Høie, og de skal hjelpe de som virkelig trenger. Virkelig trenger. Og så husker dere kanskje Olav Selvåg.
som var, han var ikke noe høyremann, tror jeg, det var tvert imot. Men han var en god samfunnsbygger, han var opptatt av sosial boligbygging. Men han ble også opptatt av, og var vel den som lavde den forretningsmodellen, vi har snakket om det, for både privat ha assistenter hjemme når du blir gammel, både at du bidrar selv med 50% og at det offentlige bidrar med. Det var Olav Selvåg som lavde den modellen. Og det er nettopp begge deler, takk. Jonsen. Nå som fastlege synes jeg det fantastisk at vi står her og prater om mat, både til de eldre, og du verden så mange eldre har med elektrolyttforstyrrelser for at de er underernært. Og så synes jeg at det fantastisk at vi løfter opp mat til barna, for de her 3%, det ganske mange barn, og for meg som opptatt av individ, så vi nødt til å ta vare på de her 3%. Og det som saken her at hvis vi et samfunn som utvikler oss der vi overlever alle sykdommene, og vi vil etter hvert ikke ha ressurser eller hender til å ivareta alle de her syke, så da må vi på en måte starte på et tidligere tidspunkt og starte med forebygging. Men det faktisk sånn at de fleste syke da, de jo ikke sykehjem, de jo hjemme i boligen sin, og det som fastlege som ivaretar dem. Og det gjerne syke, de kan ha en 5-6 diagnoser. Det ingen lege på sykehuset som klarer å ivareta dem. Fordi at de klarer ikke å se helheten i det. Det som fletter sammen alt det her. Og da lurer jeg litt på at det Sylvi Listhaug som snakker om velferdsstaten. Fordi det som skjer nå at fastlegene slutter. På mitt kontor har 3 i ferd med å forlate det her i hvert fall. Nå, de siste 2 årene så har hele fastlegeordningen blitt fragmentert med at vi har fått private aktører som popper opp, som ikke har noe ansvar i forhold til de eldre. De tar kun de enkle pasientene som de tjener penger på. Hva mener egentlig FRP om fastlegeordningen? Fordi hvis fastlegeordningen forvitrer, så har du ingen lege til å ivareta alle de syke, og i stor grad så det vi som ivaretar dem. Ok, Listhaug? Ja, nei, når det gjelder fastlegeordningen, så ønsker jo Fremskrittspartiet å bevare den, og som jeg var inne på, så mener jeg man må se på hvilke oppgaver som ligger der, og hvordan man kan gjøre dette her bærekraftig på sikt. Men vi jo også for at det man skal kunne bruke andre tjenester dersom man vil det, at man har valgmuligheten og valgfriheten til å kjøpe tjenester hos andre. Og der det sånn at det som utfordringen litt med det Moreus Hansen sier, at jeg ønsker ikke et samfunn der det bare de som har penger som kan kjøpe seg private tjenester. Jeg ønsker et samfunn der alle skal kunne velge private tjenester dersom de ønsker det. Derfor ønsker jeg valgfrihet og på praktisk bistand, på hjemmesykepleie. Jeg ønsker private sykehjem sånn at man har valgmuligheter. For det å se i ferd med å gå inn i nå er et samfunn der de med tjukk lommebok kan kjøpe disse tingene, mens alle andre står igjen med et monopol og må ta til takke med de tjenestene de får. Og jeg mener at det med konkurranse er viktig for at vi utvikler tjenestene. Men du jo, bare litt øyeblikk. Hun sier at skal du være trygg på å få en god nok pleie- og omsorg i Norge i dag, så må du betale selv. Du må ha spart opp noen penger, og det du ansvarlig for, dere ansvarlig for sammen. Jeg mener det mange som greier å gi gode tjenester, og at det vi som samfunn, det du sier. Altså, vi som samfunn må ha som mål også i et lengre perspektiv å kunne gi gode tjenester som dekker behovet til våre innbyggere. Men nå snakker du om mål og hva du ønsker. Hun sier at det sånn det i dag. Det det jeg utfordrer deg på. Ja, altså, i dag det sånn at de som har penger kan kjøpe seg private tjenester. I mange kommuner det da det andre som må ta til takke med monopol tjenester, for der ikke valgfrihet. Og det vi ønsker er nettopp... Så derfor dårlig det kommunene tilbyr, det du sier. Ja, og derfor ønsker vi valg... Ja. Vi ønsker valgmuligheter for det eldre betalt av det offentlige. Det som forskjellen. Men kan jeg få lov til å ta en ting til? Ja. Fordi at dette med respekten for det eldre så enig med det du sier. Og der har oss faktisk veldig mye å lære av mange innvandrermiljø som respekterer langt mer det eldre enn det kanskje vi har gjort og mistet på veien. Og jeg har jo reflektert ofte over at i USA, der det jo sånn at i 70-årene da blir du presidentkandidat, mens i Norge du nærmest avskiltet. Så vi har en vei å gå i og rett og slett ta vare på de som oppe i året, og som faktisk er mye å bidra med i samfunnet. Bare må spørre deg, så jeg forstår riktig. Du sier at i de kommunene hvor det kun er kommunalt tilbud, helse- og omsorgstilbud i de kommunene, der tilbudet for dårlig. Nei, men det jeg sier, det er ikke valgmulighet.
Men i mange av disse kommunene kan du kjøpe tjenester hos private. Ja. Det jeg mener er viktig er at alle skal kunne få tjenester hos private, at du har valgmuligheten betalt da av det offentlige. Ja. Men det vil alltid være sånn at de med penger de kan kjøpe seg sykehjemsplass, de kan kjøpe seg hva helst som tjenester de ønsker det. Og mitt poeng er at jeg ønsker at alle innbyggere i Norge skal ha muligheten til å velge disse tjenestene. For det Arbeiderpartiet og Venstre sier egentlig ønsker er jo monopol, og at bare de med pengene kan kjøpe disse tjenestene, det synes jeg er urettferdig og en helt feil vei å gå. Jeg må bare spørre en gang til. Fordi at i de kommuner hvor det ikke er private tilbud, så er spørsmålet mitt, mener du at en, i alle fall en del av de pleie- og omsorgspasientene som får tilbud i de kommunene som du mener det ikke er private tilbud, en del av de får for dårlig tilbud i dag? I noen kommuner får han for dårlig, okay. I noen kommuner er det bra. Men mitt utgangspunkt er at jeg mener konkurranse er bra. Jeg tror at det å kunne velge selv som et selvstendig individ er en viktig verdi i samfunnet, og derfor bør flere få lov til. Vi skal fortsette debatten. Jeg tror vi bare må si det sånn at tusen takk til fagpanel 1, alle sammen. Gi dem en applaus. Og så får dere... Og så skal vi da få opp Legeforeningen og Marit Hermansen. Vi skal få opp KS, Sykepleierforbundet og Funksjonshemmedes fellesorganisasjon. Jeg tror vi fortsetter litt der vi var, for det er mer å hente der. Tuva Moflag. Ja, altså, jeg må si det at jeg synes det er utrolig underlig å stå og høre på beskrivelsen «ta til takke med». Fordi dette handler om våre dyktige ansatte i helse- og omsorgstjenesten i kommunen som yter fantastiske tjenester hver eneste dag. Så det premisset er jeg ikke med på. Ingeborg Moreus Hansen var bekymret for eldre og deres økonomiske situasjon og muligheten til å kunne kjøpe seg tjenester som eldre. Hvis du jobber i en konkurranseutsatt bedrift hvor din lønn og dine arbeidsvilkår, din pensjon, er det man har kompromisset med, ja, da blir det selv meg vanskelig å bli gammel. Så det synes jeg er godt at Sylvi Listhaug kan ta med seg i sin iver etter valgfrihet. Listhaug. Ja, altså, jeg har jo vært og besøkt mange private sykehjem gjennom min tid, og det jeg opplever er at det er jo ingen som tvinger noen til å jobbe der. Tvert imot så treffer jeg engasjerte ansatte som ønsker det aller beste for deg som er der. Mange av de ansatte som har vært i kommunen før, som er i det private nå, så synes at det er greit og bra å være der. Så er det sånn at i en del kommuner så er det et problem at det er veldig mange forskjellige som kommer hjem til deg. Altså når det kommer 20-40 forskjellige ansatte i løpet av en uke, da er det et problem. Det vi så i Oslo for eksempel, når vi da innførte fritt brukervalg, det var at de kommunale tjenestene måtte skjerpe seg litt. Ikke sant? De måtte sette seg ned, se på organiseringen, kanskje jobbe litt annerledes. Fordi at de så det at hvis vi ikke gjør det, så velger fru Hansen et privat firma som er færre ansatte, og som dermed har færre ansatte som kommer hjem til meg. Og det er det jeg mener, at det med konkurranse, det gjør at vi alltid må jobbe litt bedre, litt smartere, tenke litt nytt. Og det fungerer i de aller fleste bransjer, og det fungerer også her, rett og slett fordi at konkurranse er sunt. Jeg vil tro at du er eldre- og folkehelseminister også for de kommunalt ansatte. Absolutt, og det er jo de som, det er de aller fleste her i landet, og de gjør selvfølgelig en kjempegod jobb, men jeg mener at det er sunt med konkurranse, og kommer alltid til å ta til ordet for at vi skal ha det, fordi at jeg tror på det som et prinsipp, og ikke ideologisk som Arbeiderpartiet da, som ikke ønsker privat, og som nå også på barnehagesektoren ønsker å kaste ut okay, der. Ok, toppa. Så høy. Ja. Ja, altså, dette er jo i høyeste grad ideologi. Det er at en har tro på at konkurranse er det eneste som skal til for å sørge for at folk får de tjenestene de krav på i velferdssamfunnet vårt. Det er det som er forskjellen på dagens regjering og alternativet. Og i stedet for å snakke om at det er de private som skal redde tjenestene for folk, så burde du som folkehelseminister og eldreminister være opptatt av hvordan du kan bidra til å styrke det offentlige tjenestetilbudet, hvordan du kan sørge for at vi får en praksisnær ledelse, og hvordan du kan sørge for at vi innfører en tillitsreform, sånn at vi får fram all den gode kunnskapen
kunnskapen som er der ute på gulvet. Jeg kunne ønske at vi hadde en minister som faktisk hadde en vilje til å gjøre noe bra for det kommunale, det offentlige tjenestetilbudet. Og i stedet så får vi de uendelige debattene om at det konkurranse og fritt brukervalg som skal dra denne store og viktige sektoren fremover. Og det jeg helt totalt uenig i. Listhaug. Ja, som jeg var inne på. Som jeg var inne på i mitt innlegg, så er det de kommunale, de offentlige tjenestene som er ryggraden i tilbudet i Norge. Og det kommer det til å være, selv om du åpner opp for konkurranse, så er det det som er det viktigste. Og derfor så har vi jo blant annet nå under gjennomføring denne Leve hele livet, som nettopp skal ta tak i kvaliteten på tjenestene. Derfor så er det satset mer for denne regjeringen enn noen annen regjering på videreutdanning av de som jobber i disse tjenestene, på ledelse. Og jeg mener at for å få bedre tjenester, så er en av nøklene, det er god ledelse. Det er å ha ansatte som greier å inspirere sine, eller ledere som inspirerer sine ansatte, og som greier å organisere disse tjenestene her på en god måte. Dette er store bedrifter, man kan si det sånn. Altså, hvis du ser på norsk næringsliv, så er det veldig få bedrifter som har veldig mange hundre ansatte. Det meste er små og mellomstore bedrifter. Innenfor pleie og omsorg, så er det svære enheter. Det er i mange kommuner tusenvis av ansatte. Derfor er ledelse innenfor dette her kjempeviktig, og der vi har gjort langt mer enn det både Senterpartiet og Arbeiderpartiet gjorde i året de satt og styrte, som er en av nøklene. Men har du sagt nå i debatten i dag at ledere i kommunal sektor innenfor pleie og omsorg er for dårlig? Altså, jeg mener at det er nødvendig å utdanne flere innenfor ledelse. Jeg mener det er nødvendig å ta tak i det. Det høres ut som et ja på spørsmålet. Ja, altså jeg mener det er en av nøklene for å få en bedre tjeneste, at vi har gode og kompetente ledere, fordi dette er store virksomheter, og fordi det er så viktig å organisere det på en god måte. Ok, Høie. Jeg synes at Ingeborg Holt har kanskje kommet med det aller viktigste innlegget i debatten i dag, nettopp fordi at måten som vi som samfunn ser på eldre på, det må ha betydning, både hvordan vi utvikler samfunnet generelt, men også hvordan vi utvikler tjenestene. Inge Lønning sa en gang at vi alle sammen født som originaler, så blir vi mer og mer original etter hvert som årene går. Men på mange måter så har vi behandlet eldre som en gruppe, som om de alle er opptatt av bingo og andakt, og at på et tidspunkt når en når en viss alder, så er det liksom, da kan en plasseres og ha de samme interessene og ta til takke med det samme tilbudet. Sånn er det ikke. Og det betyr at dette handler både om hvordan vi utformer samfunnet vårt. I reformen Leve i livet så handler det nettopp om at vi skal gjøre kommunene til aldersvennlige kommuner. Det handler om at de som jobber på kjøpesenter har litt kompetanse om demens, slik at mennesker som bor hjemme og er demente kan fortsatt gå på kjøpesenteret, gå på butikken, og at de kanskje litt pinlige episodene som oppstår i dag, ikke ender med at det blir tilkalt vekter og at den tror at det her er noen som skal naske, men at den som jobber på butikken faktisk kan håndtere det. Men det handler jo også om at vi har liksom nå utnevnt en statlig eldre general i Trude Drevland, som rett og slett reiser rundt i hele Norge for nettopp å opplyse og informere om hvordan skaper et samfunn som også er tilrettelagt for eldre. Det handler om det grunnleggende som dette lokalvalget handler om. At lokalpolitikerne regulerer inn områder i sentrum, sånn som Ingeborg er inne på, at en kan på et tidspunkt planlegge å selge eneboligen sin og kjøpe en leilighet som er bygd etter det som heter TTP-prinsippet. Og det er sikkert mange av dere som lurer hva det er for noe, men det er altså tøfler til pole. I min gamle hjemkommune, der plasserte de sykehjemmet med utsikt til de gravplassen. Det synes jeg ikke er noe særlig god eldrepolitikk. Folk ønsker å bo i sentrum, de ønsker å kunne ta del i de tjenestene. Men det handler også om hvordan vi utformer tjenestene våre. Det at du har mulighet til å pleie dine fritidsinteresser selv om du er på sykehjem. Og derfor er et av Høyre sider tydeligst løfter dette lokalvalget, at bor du på sykehjem, så skal du ha mulighet til minst en time ønske aktivitet i løpet av dagen, der du får muligheten til å pleie dine interesser. Og da kommer alle de frivillige inn. For det er klart at ønsker du å spille bridge, så er det ikke nødvendigvis sånn at det er en sykepleier som trenger å spille bridge med deg. Da kan det likevel være en aktiv, frivillig senior fra bridgeklubben som kommer og spiller bridge med deg. Ok. Da har vi fått godt belyst en del politiske forskjeller. Vi har vært gjennom både fastlegeordning og kommunale omsorgstjenester, eldrepolitikk. Nå er
her oppe nå så de som tillitsvalgte for organisasjonene. Marit Hermansen president I Legeforeningen, Eli Gunnhild By forbundsleder I Sykepleierforbundet, Gunn Marit Helgesen styreleder I KS, og Lillian Elvestad generalsekretær I FFO, som funksjonshemmedes fellesorganisasjon. Dere får hjelpe oss litt å prøve å samle trådene her, ikke minst meg. FFO, begynner med deg. Nå har du hørt liksom statusbeskrivelse, og du har hørt litt ulike politiske synspunkter på hvordan oppgavene skal løses I helse- og omsorgstjenesten, I fastlegetjenesten. Hva rapporterer de organisasjonene som medlemmer I FFO om utfordringsbildet I Kommune-Norge I dag? I Kommune-Norge, ja. For å si det sånn, vi har en stor hodepine, og det gjelder kommunesektoren. Og det fordi at norske kommuner veldig forskjellige, og de organisert ulikt. De gir svært ulik kvalitet til de tjenestene som de skal levere. Og det sånn at du har ingen garanti for at de tjenestene du får I en kommune, får du også I en annen kommune. Og det betyr at funksjonshemmede, kronisk syke eller pårørende, har altså det å flytte risikosport. Eller motsatt, du tvinges til å flytte. Og begrepet kommuneflyktning, det faktisk ikke ukjent hos oss. Så det å fokusere på en kvalitetsutvikling I kommunen, vi helt nødt til. Og spesielt når regjeringen varsler så mange endring av I forhold til å overføre oppgaver til kommunene, da blir vi skremt. Ikke fordi at tjenesten ikke godt kan være I kommunene, det kan de ofte godt, men det kvaliteten vi spør oss etter. Og vi ser, ref nyhetsoppslag I går, at kommunene med viten og vilje faktisk bryter loven, for det har ingen konsekvens fordi at de gjør det. De sparer penger. Sånn at kommunehelsetjenesten har en lang vei å gå, og jeg vil, siden KS her, utfordre de. Vi hører stadig at KS ikke kan pålegge kommunene noe som helst, eller at de trenger mer penger. Jeg sier dere kan være langt mer proaktive overfor egne kommuner, sånn at de utvikler seg sånn som befolkningen trenger de til å gjøre det. Helgesen, vær så god. Ja. Tusen takk. Jeg har lyst til å starte med at vårt utgangspunkt at det våre innbyggere og våre pasienter. Og så har vi litt ulike ansvarsforhold og ulike oppgaver for å ivareta det oppdraget. Det et stort oppdrag. Og innledningsvis har jeg lyst til å si, fordi det så lett å skyte på de kommunene, så jeg nødt til å si at jeg imponert over hva norske kommuner leverer av tjeneste hver eneste dag. Så betyr det ikke at ikke vi må jobbe med kvalitetsutvikling eller bli bedre. Men det arbeidet må vi gjøre I fellesskap. Og når det sies her at vi ikke proaktive nok, eller ikke jobber sammen med medlemmene, så det direkte feil. Det noe vi gjør, så å ha nettverk på nær sagt alle mulige fagområder, hvor vi forsøker å dele de gode erfaringene, forbedre tjenestene, og at ikke noen trenger å finne opp kruttet på nytt hele tiden. Så det vårt utgangspunkt. Men det noe en gang slik da, at det kommunestyrer som suverene til å fatte vedtak, og jeg kan altså ikke, selv om jeg gjerne skulle ønske det noen ganger, instruere disse kommunene, eller mine kollegaer I ulike kommuner. Ja, for det ville du gjerne ha gjort. Nei, et par ganger kunne det vært fristende. Men du, det riktig at det en risikosport å flytte som pleietrengende fra kommune A til B? Altså, jeg ser på det som en spissformulering, fordi for noen så kan det føles sånn, og jeg kan også ha personlige erfaring på at noen har gjort det fordi de ser det for en bedre tjeneste enn en annen kommune. Men I utgangspunktet så ønsker alle kommuner og alle ordfører å ha den beste tjenesten til sine innbyggere. Det må være utgangspunktet. Og så får vi hjelpe hverandre da, til å bli bedre på det. Men hvis jeg får lov, fordi utgangspunktet for debatten, trodde jeg, hvis jeg får lov, kollapser kommunehelsetjenesten når fastlegen ikke orker mer, hvis vi kan pense litt tilbake til det, for det viktig for oss, så har jeg lyst til å si at hele helsevesenet I Norge kollapser, hvis ikke fastlegen orker mer. Fordi dette henger sammen. Og fastlegene på en måte krumtappen I helsevesenet vårt, fordi de har på en måte koordineringsansvaret. De kjenner både pasienten, familien, kommunen og henviser til spesialisthelsetjenesten. Og det jo sånn da, at innbyggerne våre og pasientene våre, de bor jo mest I kommunen. Mesteparten av helsetjenesten får I kommunen, så det innom sykehus og tilbake igjen. Så vi må jo finne en ordning, og vårt mål I KS at vi skal redde og forbedre fastlegeordningen,
slik at det ikke kollapser. Men da må vi jobbe sammen, Legeforeningen, helseministeren og vi. Og det er det vi holder på med. Ok, la oss prøve med Legeforeningen, Hermansen. Du er jo enig i den utfordringen. Ja, og jeg vil gripe tak i det som FFO innledet med, nemlig at det er krevende med ulikhet mellom kommunene. Er det noe fastlegereformen brakte, så var det jo en likhet i tjenesten. Møtet med fastlegen er ganske likt, uansett hvilken kommune du kommer til, er i, om det er en stor kommune eller en liten utkantkommune. Sånn har det vært. Men nå har vi jo kommet i en situasjon hvor det uke for uke er stadig flere pasienter som ikke lenger har denne rettigheten som man fikk med fastlegereformen, nemlig en fastlege. Og da vil jeg trekke fram tre ting som det haster å gjøre noe med. For det første så må vi gjøre det attraktivt for unge leger å bli fastlege. Og hva er det unge leger trenger? Jo, de trenger faglig trygghet. De trenger en forutsigbar økonomi. Og så trenger de levelige arbeidskår. Og for det andre så må de fastlegene som står der i dag og som jobber 55 timer i uken, må få redusert sin arbeidsbelastning. Og da har vi vist Legeforeningen, men også Helsedirektoratet, at vi trenger 500 nye allmennleger i spesialisering årlig for å dekke dette behovet og framtidens behov. Og det siste er, for å få til dette, så må finansieringen styrkes. Denne ordningen har vært underfinansiert over år. I det arbeidet som dere gjør sammen med KS og Helsedepartementet, går du inn i det arbeidet med en frykt for at ordningen kollapser i 2021? Ja. Og jeg er veldig redd for at mens gresset gror, så dør kua. Det er altså en så høy belastning å stå i dette. Foreløpig så har pasientene fått dekket ordningen sin. Det er høy oppslutning. Man har tro på fastlegeordningen, men de unge, de sitter på gjerdet. Og det er veldig mange erfarne fastleger som i dag bærer dette, som teller på knappene. Og jeg er opptatt av at de tiltakene vi setter inn, de må komme raskt, og de må gå langs disse tre linjene. Hvis ikke så blir den bakken så bratt i 2021. Vi har hatt en debatt de siste ukene om oppgavefordeling, om hvem som skal gjøre jobben i Kommune-Norge. Og en ny master i avansert klinisk sykepleie, den har virkelig fått opp temperaturen. Eller Gunnelby, hvorfor er det sånn? Ja, det er et godt spørsmål. Jeg tenker jo at det som er meningen med den masteren, det at vi sykepleiere skal bli enda bedre på å vurdere og observere pasientene. Pasientene blir mer alvorlig syke ut der, og i kommunehelsetjenesten så har vi stort behov for å ha sykepleiere med mer kompetanse. Det er utgangspunktet for denne masteren, og jeg er veldig glad for at helseministeren har tatt tak og støttet det her, og jobber målrettet sånn at vi faktisk skal klare å gi pasientene et godt og verdig tilbud også fremover. Jeg tror det er nok elendighet til alle sammen. Her tror jeg vi skal gå sammen og være dyktige i retorikken vår, sånn at vi klarer å få til gode tjenester til pasientene. Er du overrasket over at det blir så mye støy rundt en sånn sak? Og det er langt på vei legene og sykepleierne som er uenige om hvordan dette skal organiseres. Nei, fordi at alle sånne nye tiltak skaper diskusjon, men jeg er 100% overbevist om at det er riktig å gjøre det. Fordi den beskrivelsen som legene gjør av fastlegene sin situasjon, det komplekse bildet som de skal håndtere i hverdagen, ikke minst som følge av samhandlingsreformen, akkurat det samme bildet kan sykepleierne som jobber i kommunen gjøre for sin hverdag. Og det er nettopp det vi har lyttet til, at kommunene har behov for sykepleiere som har en høy utdannelse i tillegg til grunnutdanningen på å håndtere disse komplekste, sammensatte pasientene som de møter i sin hverdag. Og da er det sånn at denne ordningen den vil nettopp i større grad svare til kommunene og innbyggerne sitt behov. Fordi vi ser at mange av universitetene og høyskolene
De har etablert en rekke masterprogrammer for sykepleiere, men de har ofte vært smale, veldig diagnosebasert. Det ikke det kommunene egentlig trenger mest av, fordi at en pasient som har kols har ofte også diabetes, andre sykdommer, så de trenger sykepleiere som spesialister på det vanlige. På samme måte som vi i kommunene har leger som spesialister på det vanlige og komplekse. Og det andre rett og slett at jeg veldig opptatt av at når vi ser SSB, og jeg som bestilte den SSB-rapporten, så har vi også store rekrutteringsutfordringer for sykepleiere og fagarbeidere i kommunen. Da må vi legge det rette for at også sykepleierne og fagarbeiderne har mulighet for en faglig karriere i kommunehelsetjenesten. Det ikke sånn at for å ha en karriere enten må gå over i spesialisthelsetjenesten eller bevege seg langt vekk fra brukerne og pasientene. Ved å få en spesialistgodkjenning og som sykepleiere, så gir vi sykepleierne i Norge som jobber i kommunehelsetjenesten en mulighet for en faglig karriere der de jobber okay. med spennende pasienter, og det det som fremtiden. Veldig kort her på alle tre. Veldig kort. Vi enige om at det nok oppgaver til alle. Det vi opptatt av at vi fordeler roller og ansvar. Disse to høringene beskriver veldig dårlig rollene og ansvaret. Og det noe vi ikke trenger i kommunehelsetjenesten, så det uklar ansvarsbasering og uklare roller. Dette pasienter med store behov, mange kroniske lidelser. Fastlegene og vi har vært veldig lite involvert i dette. Så det denne rolleavklaringen og ansvarsplasseringen vi etterlyser. Nå har vi hørt... Nå har vi hørt det på beskrivelsene her i dag. Altså, vi har store utfordringer, og vi må stå sammen for å klare å få til et best mulig tilbud til pasientene. Denne utdanningen kan ikke være noen trussel for legene. Dette ikke minileger vi utdanner. Det avanserte sykepleiere som skal gjøre direkte rettede oppgaver med vurderinger og observasjoner av pasientene som svært alvorlig syke ute der. Og det tror jeg du, Marit, skal klare å få til å ha en retorikk som gjør at vi ikke i trussel men for hverandre, men som klarer å gjennomføre noen ting som gjør at vi skyver oss fremover. Helgesen. Ja, vi trenger å forbedre fastlegeordningen. Vi trenger å rekruttere flere leger, ikke bare til sykehusene, for det der de fleste går. 6000 til sykehusene, 600 til kommunene. Sånn kan vi ikke fortsette. Vi trenger også å se på veldig mange ting med litt nye øyne, tenker jeg. Og da må vi diskutere da, hvis det slik, og det det, for det har vi fått belyst i denne arbeidstiden til legene, hvor mye de jobber, hvor mye oppgaver de har fått, at de jobber 55-60 timer i uka. Da må vi jo se på hvilke oppgaver kan overtas av andre som ikke man må ha legekompetanse for å gjøre. Og da tenker jeg, da må vi se på det med litt friske øyne. Vi støtter selvfølgelig det. For vi trenger sykepleiere også ute i kommune-Norge. Men litt tilbake til, fordi når jeg ble litt besnært av Magnussen i hans innlegg tidligere, for han sa vi må se på alternativer, se på næringsmodellen og se på konsekvensene, og kanskje skynde oss langsomt. Det kan vi kanskje si vi gjør, vi skynder oss litt langsomt noen ganger. Og kanskje vi kan skynde oss litt fortere, men likevel med kunnskap i bunn og med forskningsbaserte erfaringer, slik at vi gjør de kloke tingene. Men jeg har lyst tilbake til hvordan fastlegeordningen nå? Fordi det blir jo sagt at næringsmodellen den toneangivende. Det greit nok for oss. Hvis vi klarer i kommunen-Norge å sørge for at det det legene vil, og at det der vi får fylt opp hjemler og fylt opp legestillingene. Men jeg har bare lyst til å gi dere noen tall fra kommunen-Norge, fordi sånn som det nå, så det altså 43% av kommunene som har fastleger med kun, som bare har næringsmodellen, 43%, under halvparten. 23% av kommunene har bare fastlønnsavtaler, og resten har som kombinasjon. Hva forteller det meg? Jo, kanskje vi må ha større fleksibilitet. Kanskje vi må tillate flere modeller. Kommunene vet at de har et sørgeforansvar. De må sørge for at våre innbyggere har fastleger eller legetjenester og helsetjenester som ut fra de forventninger som vi alle gir og skaper. Og da må vi kanskje se på de modellene. Vi må se på finansieringsordninger, vi må se på fleksibiliteten, vi må se på oppgavemengden og listelengder, og vi må se på faglige utfordringer slik at det blir attraktivt å være fastleger. Og det vårt felles ansvar, og vi beredt til å bli med i det arbeidet, og det det vi gjør, og det derfor jeg så glad for at vi har fått tilbake trepartssamarbeidet, og det det vi jobber med sammen, tenker jeg. Det egentlig en stor og annen debatt, Kjersti Toppe, men kommunen har fått mange nye oppgaver.
de siste årene som følge av at som følge av samhandlingsreformen at kommunene skal ta et større ansvar. Hva status for det i dag og hvordan påvirker det kommunene? Ja, nei, vi snakker om at vi har en fastlegekrise, men jeg sier at vi har en systemkrise i norsk helsevesen. Samhandlingsreformen, ja, den var jo ideen at den skulle gi mer ansvar og oppgave til kommunene. Men den har jo blitt en sparereform for sykehusene, der ansvar og oppgave er overført uten at kapasitet og penger følger med. Og det er jo det som også gjør at fastlegene nå opplever at de får så enorme nye oppgaver som de ikke da makter å få til. I samhandlingsreformen så sa en jo fra Stortingets side at den behøvde 2000 nye fastleger. I 2014 var det kommet nesten 500, tre ganger så stor økning av leger på sykehus. Altså så har ikke regjeringen fulgt opp det som var selve premisset i samhandlingsreformen. Og det er ikke rart at vi er i den situasjonen som vi er i dag. Dette ser jo vi ikke bare i eldreomsorgen, men vi ser det i barselomsorgen, vi ser det når det gjelder rehabilitering. Overalt så er det sånn at kommunehelsetjeneste er jo et enormt press. Og da kunne jeg ønske at vi hadde en reell debatt på, for før vi får endre dette, så vil vi få hverken fastlegeordningen til å fungere, eller få barselomsorgen til å fungere, eller rehabilitering, eller you name it. Vi er nødt til å få en bedre balanse, og vi må hindre at sykehusene bruker kommunene som et effektiviseringsorgan. For det er det som skjer nå. Og vi vet at sykehusene har sterke effektiviseringskrav på seg. Høie kommer til å si at de har aldri fått mer penger, men de har aldri heller hatt større utgifter med dyre medisiner. Effektiviseringskrav som ifølge Admedir i Helse Vest i 2018 utgjorde 1,3 milliarder kroner. Altså, det er dette vi må få til en endring på, for ellers så får en aldri grunnmuren i helsetjenester okay. til å fungere. Det er en annen debatt, og du får ikke lov til å svare engang. Men samhandling er definitivt en stor debatt. Helt avslutningsvis, Tuva Moflag. Vi har hørt en frisk Sylvi Listhaug i dag har snakket om behovet for private innen de kommunale helse- og omsorgstjenestene. Vi går til valgurnene 9. september, lokalvalg, og stortingsvalget 2021. Får vi i tiden framover en mer ideologisk helse- og omsorgsdebatt, takket være at vi har fått Sylvi inn som folke- og eldrehelseminister? Blir det en større politiske forskjeller i den politiske debatten nå? Det kan det godt hende at det blir, og det er ikke meg imot. Vi er politikere, og jeg ser ikke noe problem med å diskutere ideologi. Så den debatten ser vi frem til. Men var det det som var spørsmålet til meg til slutt? Eller skulle jeg få lov til å kanskje si noe avslutningsvis? Du får bare prøve deg på 20 sekunder. Ja. Vi må redde fastlegeordningen. Det er grunnmuren i helsetjenesten. Det går på fagutvikling, økonomi og arbeidsbelastning på fastlegene. Vi må styrke kompetansen i kommunene. De har fått sykere pasienter. Oppgavene er overført, men ikke kompetansen og pengene. Så det må vi gjøre. Og så må vi fokusere på folkehelse, forebygging og bygge hele omsorgstrappa for at vi skal lykkes med eldrepolitikken. Ok, han nikker han nå. Ja, folkehelse er viktig. Ja. Bare ikke bli moralisten så. Ok, jeg tror vi får si at det var det siste ordet. Takk til eksperten vår både her og i første panel, og takk til politikerne våre.